snakker om. Det er en tøff motstander vi møter til helga, Tom Helge. Hvor tøff? Nei, jeg vil si at det er den tøffeste. Jeg har vurdert laget, sett litt på laget og fått en del informasjon om dem. Og jeg vil si at Elverum er kanskje det aller tøffeste laget vi møter. Det er et tungt lag å møte, god på dødball, gode spillere. Leda serien til tidligere i fjor, endte på fjerdeplass, har forsterket laget. Så det her er manndomsprøve for fram her. I forhold til den tabellsituasjonen vi har også, så forsvare den og gå opp der og gå ut og ha mulighet for 1-3 poeng. Hva gjør det med vår taktikk, inngangen til kampen? Nei, det får vi se på. Vi forsøker som alltid å spille av vårt spill og ta utgangspunkt i våre kvaliteter. Og vi nok gjør det nå også, så får vi se. Men det er alltid, man er jo naiv hvis ikke man tar hensyn til motstanderen i tillegg. Sagos røpte taktikken på tape her i stad. Bør det klippes bort, med andre ord? Ja, at vi går høyt i press og kjører på, det er vår vanlige taktikk, og vi kommer ikke til å endre noe særlig på det denne gangen heller. Nei, vi snakket om strategien for kampen til lørdag. Litt i forhold til det vi trener på her nå. Hva jeg synes fungerte og hva som ikke fungerte. Vi har jo blitt enige om at vi skal gå ut i lavt press mot Elverum. Får vi lov å ha med det her på tape altså? Det spørs om det går så bra. Her, ja. Hva tenker du? Det snakkes om en veldig tøff motstander. Ja. Nei, vi vet at Elverum er et godt lag. Fått en god del rapporter på de, og de er enda som et av de aller beste lagene i avdelingen. Men samtidig så vet vi at vi kan slå alle lag i denne avdelingen her i andre divisjon. Det er helt klart, og jeg synes den starten vi hadde forrige helg, det viser at vi virkelig har noe stort på gang i fram. Vi begynner virkelig å ligne et ordentlig godt fotballag, og vi vet at vi kan. Så hvordan har dagene vært etterpå, stemningen i laget? Nei, de har vært veldig bra. Jeg synes det var en fantastisk flott dag på lørdag for hele fram egentlig. Både det som skjedde her og etterpå. Det var virkelig... Koste meg virkelig. Det er viktig for klubben at vi kan gjøre sånne ting sammen. Og etter å ha tatt 3 poeng så er det viktig at vi kan ha det sosialt og kose oss og feire det da. Så det var bra. Og stemningen er god i troppen. Det har vært i hele vinter egentlig, og blir bare bedre og bedre, så det er fint egentlig. Vi har en Jakob Jakobsen som leverer opp mot sitt aller beste. Ja. Vi har en Boni og en Bumbani som vi vet hva står for, og som har enda mer å gå på. Ja. Gir det troen på at vi har de offensive kvalitetene som vi trenger? Ja, definitivt. Det vil jeg si det gjør. At Jakob leverer på det nivået han gjorde på lørdag er jeg ikke veldig overrasket over. Han har levert mye i trening i vinter og til dels også i treningskamper, men nå fikk han ut mye av potensialet sitt, og det tror jeg vi vil se gjennom hele sesongen. Når det gjelder Christian, så forventer jeg enda mer av Christian. Han har et ekstremt potensiale, spesielt offensivt. Så jeg tror det vi bare kommer mer og mer, og jo mer han blir kjent med medspillerne, og sånt, så tror jeg det blir enda bedre. Og Boni har jo vært ute i 4 uker og trenger litt mer trening, men han også har stigning, altså. For det var vel noe av det som var gledelig å se, og som jeg hører publikum og folk som så kampen snakker om, er at de så et fremlag som spilte seg til angrep, ja. Og de kan ikke huske de har sett fram spille sånn fotball på mange år. Nei, jeg blir litt stolt når jeg hører det, og jeg har også hørt andre si at de synes det var utrolig morsomt å se et fremlag med en sånn fin stemning og sånn positiv kommunikasjon ut på banen. Ikke noe klaging på dommere og den slags der, og fair play har vi også jobbet mye med. Holdninger generelt har vi jobbet mye med, men også det å spille oss til sjanser og være rolig og vente på de rette øyeblikkene og så slå til. Det synes jeg vi var gode til nå. Det eneste vi manglet var enda bedre uttelling, men det tror jeg vi kom med. Sjansestatistikken er ganske rå. Jeg har sett det på video i ettertid, og første kvarter er enda bedre enn jeg hadde trodd, sånn objektivt sett. Så er det mye bedre enn det jeg trodde underveis i kampen.